Ja, da det vel på tide med en liten produkttest igjen. Høstferien over, det går mot kaldere tider, og vi her I landet stirrer nå inn I hvitøyet til Halloween. Og hva vel mer riktig da enn å teste årets julebrus? Hvert år det Hamar som vinner disse testene. Hamar julebrus har hele tiden tronet I topp. Det har vært den beste uansett. Det har vært terningkast 6, det har vært 10 av 10, det har vært 20 av 20. Det har alltid vært Hamar julebrus. Jeg en enkel mann fra Hamar. Gleder meg til å komme tilbake igjen. På besøk. Uansett, julebrus, det har de alltid fått til. For dere som kanskje skulle tro det, så skal jeg fortelle dere noe nå. Det holder ikke å ta en rød brus, en champagnebrus, en appelsinbrus, en hva som helst brus, og klaske på en etikett med nisser og mus og rotter og sånn på og kalle det for en julebrus, for det ikke sånn det her fungerer. Når man gjør det, så det egentlig et hån mot alt julebrusen står for og betyr. For å da ikke bruke for lang tid på denne testen, så har jeg da kokt det hele ned til det egentlig dreier seg om. Siden Hamar suverent best hvert eneste år, for å da ha en ordentlig test av julebrus, så må testen egentlig være å finne ut av om årets julebrus fra Hamar like god som fjorårets. Det I utgangspunktet det eneste som betyr noe. For det finnes bare én julebrus. Og spørsmålet nå vil 2019-årgangen komme like godt ut av det som 2018-årgangen? Det skal jeg finne ut. Her har jeg da fjorårets julebrus. Jeg vet ikke om dere ser etiketten her. Ja, jeg vet ikke. Men I hvert fall, her fjorårets julebrus. Her mitt glass. Og det lukter jo jul med en eneste gang. Ah, disse minnene. Dette herlige. Dette jula I et glass, det. Farven, lukta. Smaken. Alt her. Jeg var alltid syk, full av feber og sånne type ting, men dette her bringer tilbake veldig, veldig gode minner. Absolutt. Vanskelig å stoppe. Og da skal vi jo se om årets julebrus klarer å konkurrere med fjorårets julebrus. Kan dere se etiketten på den der, tror jeg? Ja, det årets. Og da får vi jo se om... Der! Ikke like stor sånn føss I det jeg åpner korken. Jeg vet ikke om det betyr noe. Lukter som den skal. Husk å resirkulere, står det på årets flasker. Dette testen. Ja. Den like god. Den like god. Og med det konkluderer vi årets julebrustest for avsluttet. Hamar julebrus nok en gang den beste julebrusen I verden. Takk for meg. Oh, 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 oh.
kan som nissen har.